Da har jeg beveget meg inn i kirken i Kopervik. Jeg hører noen stemmer her borte. Skal vi se hva de har for i helga. Ikke hva de baller på med her. Jeg har noe med koronaplassering å gjøre, må man tro. Ja, er det liksom å forsikre dere om at folk sitter med rett avstand og holder på med? Ja, men vi har 1 meters avstand, er det ikke det? Jo, det må vi ha. Meteren gjelder her også. Hvor mange er det lov å ha i kirkerommet nå om dagen? Nå kan vi være hele 10 stykker her inne. Hele 10 stykker, ja. Så dere må avholde en del gudstjenester da, i helgen kanskje? Ja, går det gjett. Vi må ha 3 på søndag inne, og har vi 1 ute. Ok. Ja, for dere hadde ute sist helg, men du har holdt vel både prest og andre på fristet seg i helg. Men dere står på fortsatt, altså? Vi står på, og det var 110 til stede, og sammen med tårnagenter, så det var kjekt. Det var jo bra, da. Men hvordan skal dere ha det i helgen, da? Og i helgen, da skal vi i Lialund på speiderplassen. Ute i skogen, ja. Ok. Ja, da er det ikke noen grenser på 10, vel? Nei, da har vi lov å være 200 med 1 meter mellom kohortene. Ok, gudstjeneste i Kopervik, uansett vær i helga altså? Uansett vær, vi gir oss aldri. For vær. Da har vi lurt oss inn i kinomørket i Karmøy kino. Relativt tomt her foreløpig. Og vi hører med sjefen her. Ja, er du på Leina? Er du alene på jobb i dag? Ja, i dag er jeg alene på jobb. Er det rolig nå under koronaen? Det er ikke travelt i hvert fall. Det er litt mangel på filmer og folk er kanskje litt redde, så det er rolig på tida. Det var sitt bedre dager, ja. Hvor mange har du lov til å ha i salen her? Akkurat i denne store her så har vi lov til å ha 200 stykker med 2 seter mellom om og så en rad mellom alle. Rett og slett. Du, planer for helga, det er liksom deg snakker med folk om, eller oss? Nei, i kveld så skal jeg se Wonder Woman her på jobb, for da har jeg fri. Utenom det så er det ikke så mye å ta seg til om dagen. Det er litt der, du kan se så mye film du vil på kino. Ja, en av fordelene med å jobbe her er at du får se film gratis, så det er greit det. Nå er vi i Skoy sine lokaler i Kopervik, treningssenteret som ligger i megabygget. Her foregår det et eller annet som jeg ikke er så voldsomt vant med. Ser voldsomt ballettaktig ut, spør du meg. Det så ut som de visste hva de holdt på med. Skal vi ta oss og forstørre de bittelitt her da? Elegant da. Unnskyld, kan jeg bare... Hva gjenger dette? Ja, vi er klassisk ballett på Karmøy Kulturskole. De så voldsomt flinke ut, jentene dine. Ja, det er de jo, vet du. De øver jevnt og trutt. Hvor ofte er dere i aksjon her, da? Her er vi 1 gang i uka, 1,5 time. Jenter fra hele Karmøy, eller? Ja, nesten. Ikke helt fra nord, men fra Karmøy og sørover er de godt representert. Får vi snakke med noen? Ja, vær så god. Skal vi se. Hører vi et par av de eldste her, kanskje? Dette er jo meget elegant. Hvorfor er det så kjekt å gå på ballett? Det er en måte kreativ danseform. Ja, så dette elsker du bare? Ja. Hvorfor begynte du på ballett? Det er veldig kjekt, og vi har det veldig kjekt i dag. Ja, det ser det ut for. Du, jeg skal egentlig snakke med folk hva de skal gjøre i helg, og jeg. Har du noen planer, du? Jeg skal ha selskap på mamma. Selskap på mamma, ja, det er viktig. Du da, hva planer har du? Jeg skal holde på med musikk, så jeg lager selv. Det går i musikk 24 timer i denne jobben, jeg? Ja. Skal ikke forstørre dere mer, må danse videre. 7 og 8, 23 og 1, 23 og 4, 23 og 1, 23, 2 frem, front, front, 4 og 7 og 4, 1, nydelig, bjørn bak, bak og inn, bak og inn, side og inn. Fra ballettdanserne i Kopervik har vi forflyttet oss til Frelsesarmeen i Haugesund. Her inne vet jeg at de forbereder mat nå, skal vi se. For det skal deles ut mat til trengende i dag. Her står de og gjør seg klar, ser vi. Toril, hva ser jeg her? Er det lapskaus som venter folket i dag? Ja, i dag er det lapskaus. Det har vi hver fredag. Får dere mat fra dagligvarebutikker rundt omkring nå? Ja, vi har 6 faste butikker vi får å hente mat på.
Og så har vi jo enda ferd til Stavanger av og til for å få overskuddslagret og hente der også. Fantastisk. Hva er det som driver deg? Hva er det som gir deg så mye med å jobbe med dette? Nei, altså, det er jo det å kunne hjelpe andre som er i en vanskelig situasjon. Da. Opplever du at folk setter voldsomme pris på dette? Ja, det er jo det. Altså, de er takknemlige for å få hjelp i en vanskelig situasjon. Det kan jeg tenke meg. Det er ikke bare rusmisbrukere som kommer og får mat heller? Nei, det er ikke det. Her for noen uker siden så kom det en dame da, og fortalte at hun hadde mistet jobben sin og hadde det skikkelig vanskelig. Så hun var veldig takknemlig å kunne komme og få hjelp. Selv om jeg tror nok mange kanskje synes at det er en terskel å gå over da, men hit er alle velkomne. Det er godt å høre. Egentlig ser jeg rundt og spør hva folk skal gjøre på i helgen nå, uten å dele ut mat. Hva planer har du? Nei, jeg holder på å flytte, så det er der helgen min går nå. Det går helgen, ja. Du da, Toril? Jeg skal fære boble i kveld. Ja. Ja. Hva skal du ha til middag, du forresten? Hva jeg skal ha? Nei, jeg skal ut med en gjeng, og så skal vi spise, og så skal vi fære boble. Det hørtes koselig ut. Ja, gleder meg. Ja. Nå skal vi inn på Rema 1000 på Bytunet i Haugesund. Her har de hatt stengt i, hva var det, 17 dager, for de har bygd om hele butikken sin. Vi må se om vi ikke treffer hus og styrer ståket her inne. Jeg snakket litt med henne på telefonen tidligere i dag. Hun er kona til Vidar Melland, som er daglig leder i butikken. Jeg står og preker med kundene, ser det ut for. Jeg må få gratulere med ny butikk. Tusen takk. Hvis du skal ta kortversjonen her, hva er det dere har forandret her inne? Alt. Ja, rett og slett. Ja, vi har gjort alt. Fra golv til tak. For eksempel? Nye kjøler, nye fryser, nytt golv, nye lys. Alt er nytt utenom betjeningen. Ja, utenom betjeningen, ja. Jeg føler du at du jobber i en helt ny butikk nå, da? Ja, jeg gjør det. Det er helt fantastisk. Du er egentlig så jeg rundt og preker med folk hva de skal gjøre på i helga. Blir det bare jobbing, eller? Ja, det blir jobbing. Fredag, lørdag, søndag. Jeg pleier det å være sånt? Ja, jeg har annenfor lørdag fri. Det er godt å høre at det er noen som er like galne som meg. Du får ha riktig fin helg. Det blir vel god handel på lørdag da, når alle skal sjekke ny butikk inn. Ja, vi satser på det. Alle er hjertelig velkommen i hvert fall. Takk skal du ha. God helg.